God morgen. Jeg har vært våken i 1,5 timer, men jeg har ligget i senga og bare slappet av. Nå har jeg lagt meg frokost, og så skal jeg redigere noen av de videoene vi filmet i går. For jeg har merket igjen, så slapper jeg veldig av når jeg redigerer. Jeg snakker også litt lavt, fordi Pia ligger fortsatt og sover. I dag så blir det litt Tine naturell yoghurt med banan, litt agavesirup på, og så den vegan granola-tingen som vi fikk i Love With Food-esken nå sist. Så vi har også liggende fremme noe kitchen gadget som vi skal filme video på i dag. Jeg er nettopp ferdig med å redigere min 4. video. Så det er jo bra. Pia har stått opp bare i dusjen, så nå skal vi snart ut og handle et par ting og hente et par pakker på posten. Så ja, det har vært klokka er jo bare 11:45, så det har vært en produktiv dag hittil i hvert fall. Hva er det for noe? Det er sånn Raita-mix, at du bare skal blande inn, du tar 2 spiseskjeer med det her, og så blander du det inn i et halvt beger matyoghurt eller rømme. Og så får du sånn som du kan dyppe nandrø i, eller det er veldig godt til indisk mat, da. Ja, hvor mye tror du det her blir da? 300? Ja. Ja, jeg tenker sånn mellom 300-400. Mellom 300-400. Lys, gud, lys! Milk fresh, det er det som har vinn nå. Vi var virkelig ikke så far off, synes jeg. Nei, vi var ikke langt, vi var flinke. Det ble 273. Ja. Og det, så det, altså... Jeg synes ikke det var gærent i det hele tatt, med tanke på hva vi fikk. Nei. For vi fikk ganske mye. Ja, vi fikk bare én pose, men allikevel så var det... Det var jo på en måte mye småting, og pluss at jeg kjøpte jo en ting, altså en stor ting som kostet, men den kostet bare 35 kroner, var ikke det. Vi kommer til å filme en innkjøpsvideo, så vi kommer ikke til å vise frem hva vi kjøpte, men sånn holdt jeg på å si, litt sånn tanker om stedet. De hadde veldig mye forskjellig, det var liksom alt fra sauser til kjøtt, til kaffekapsler, til sengetøy. Og boller og tallerkener. Det var mye sånn interiørting. Ja, det var mer interiørting enn det jeg trodde det kom til å være. Ja. Det er også litt mer variert på prisene. Altså, noe er kjempebillig. Sånn som vi fikk en pølse med 8 grillpølser. Nei, en pølse. Vi fikk en pakke med 8 grillpølser av kylling og kalkun til, hvor mye kostet den? 10 kroner. Ikke sant? Det er jo helt insane. Og jeg fikk... Den går ut 9. februar. Ja. Og vi skal jo ut og grille på Albu på søndagen, så det passer jo egentlig veldig bra. Men, så det er liksom sånn der at det var veldig billig. Sengetøy for eksempel var, kostet 199 kroner per set. Altså det er jo billigere det også enn det du får det på, men ja. Der har du liksom det at Kid & Princess, Jysk og sånne ting, de har gjerne ofte tilbud på sånne ting. Pluss at det er jo ikke noe som går ut på data, så det er jo ikke nødvendig å sette ned superbillig liksom. Nei. Fordi at det blir jo ikke ødelagt sånn sett, sånn som mat kan bli og sånne ting. Men det var veldig, veldig mye forskjellig der, og jeg synes det var kjempegud. Det var mye folk, ja. Det var det. Jeg synes det var veldig morsomt å ha vært der. Vi kommer helt sikkert til å ta tilbake, for å si det sånn. Det er morsomt å se nå neste gang hvor mye annet som er kommet inn. For jeg føler hvis det her er en sånn butikk som har de samme tingene ja, via tida. Men det er det jo ikke, vet du. For det er jo det som er med sånn som Ille Billig, Holdbart, Havaristen. De får jo hele tiden nye varer, og det er annerledes varer. Jo, og det er jo det som er litt spennende. Hvis du tenker på de gangene vi har vært på Holdbart, da, så går det jo mye av det samme. Det går jo mye av det samme, men de har jo også de... Altså, de tingene som ikke er det samme, altså... Jo da, men det er det som er at det blir spennende å se om... Hva er det? Armen min bare glir lengre og lengre ned. Altså, det blir spennende å se hvor variert det blir, da. Ja. Eller om den bytter ut en bolle med en annen bolle, liksom. Ja.
De hadde noen fat der, men jeg egentlig hadde veldig lyst på. Men jeg klarte ikke å være. Sånn fat. Det var noen sånne utrolig fine, sånn, det er vel egentlig sånn serveringsfat, men jeg synes de hadde vært så stilige og hatt... Jeg tenker på bilder, jeg da, vet du. Nå kjører vi forbi Borgsenteret. Fin. Vi kunne jo tatt oss og stoppa på Reman, den der som er i den underetasjen, vet du. Her? Nei. Jeg har lyst til å si zon, men det er ikke zon jeg mener. Ja, nei, nå er jeg med. Men fader, jeg husker aldri hvordan jeg skal kjøre for å komme meg T6-en. Jeg kjører inn her. Guro skal være med på ny Buzzador-kampanje, som da er for kommer noen sånne nye set fra Knorr. Så den Guro har fått å teste er Italian Lasagne al Forno. Da får du bare saus, krydder i pakka, og så er det også en Thai Green Curry, som jeg lurer på om jeg er en jeg og Guro kjøpte fra Havaristen eller Holdbart eller noe sånt nå også. Så jeg tror vi har en pakke til av den. Men det her skal bli morsomt å teste. Vi fikk også en pakke fra netthandleren i dag, som jeg og Guro har kjøpt. Vi har kjøpt en sånn ting som det her, som da er en trepakk med forskjellige matbokser, som er veldig kjekt for meg når jeg skal ha med... Nei, fire sikkert er det! Er det en til, tro? Er det en til? Skal vi se? Nei, det var siste der. Skal vi sjekke om det er en del inni her da. Ja, det var det! Det var ikke... den her var kjekk, for den er sånn tynn! Stilig! Veldig greit å ha. På netthandleren så er det jo veldig billig det som holdt jeg på å si tar knekken på deg på netthandleren, er jo frakta. Så jeg vil på en måte anbefale å sjekke ut det før man byr på noe, fordi at det frakta kan være ganske dyr, for å si det sånn. Jeg kjøpte også en annen ting som vi skal ha til Vlogmas, eller Vlogmas neste år. Det er den lua her. Hva syns du om den nye kompisen min? Hvor stilig var ikke jeg med en ny hatt? Oh my god. Det er ikke mulig, vet du. It's weird. Jeg lurer på om jeg skal fargelegge litt i dag, for jeg skal være hjemme alene. Det blir det, eller så blir det Netflix. Hvem vet? Mest sannsynligvis Netflix. Jeg har også gjort i stand, for vi skal jo ha spa-dag og jentekveld sammen med Maria og Mari i morgen. Så jeg har gjort i stand, hvis noen av dem har lyst til å ta på seg neglelakk, så har vi bare litt å velge mellom her. Det var et par farger. Jeg må også ta på meg ny neglelakk, for at jeg har flassa litt på den ene fingeren, eller egentlig to fingre. Men bortsett fra det, det her er den Sally Hansen gel fingeren, og den holder jo veldig bra. Men jeg har et par andre farger av den gel tingen som ikke jeg har fått prøvd enda, så jeg lurer på om jeg skal ta på meg den. Og så her er det bildet jeg begynte på hos Kine forrige gang. Og jeg blir nesten litt sånn svimmel av å se på det, men det er så mye fine sånne motiver i den fargeboka her. Det var den jeg farget forrige gang der igjen. Og da valgte jeg å beholde det hvite, for jeg syntes bare det var så stilig sånn her. Og det tok jeg bilder av, og det var bakgrunnen på den låste skjermen min på telefonen min veldig lenge, faktisk. Det er et annet sånn motiv inni her et eller annet sted, som jeg synes er så fint. Men jeg husker ikke hvor det er. Det er veldig sånn tjukke linjer og sånn i denne boka her, så det blir en del svart, og det synes jeg er litt stilig. Jeg gruer meg til jeg skal farge den der. Jeg tror kanskje jeg må ta... Her tror jeg blir sånn at kanskje det her blir en farge, og så blir det en litt annen farge på dem rundt. Herregud, det er sånne bomullsdotter overalt her. Det kan sikkert være fordi at jeg kastet den veggimellom i går. Vi kan det, ja! Vi skulle lage stilig screenshot til Guro og mamma filmet jo den der cottonball challenge i går, og da skulle vi filme. Jeg skulle ha et screenshot til den, så jeg tømte den her over hodet til mamma og Guro.
Og så måtte jo den da plukke det opp, og når mamma der var plukket det opp, så ble det alt for fristende til å helle det hun hadde allerede plukket opp over hodet. Får vi se, så skal vi... Så du setter deg litt grann den veien. Sånn, ja. Her ser du det profesjonelle lyset vi har når vi filmer. Studiolys, hvem trenger det, sier jeg bare. Hvem har råd til det, heter det? Vent, Anna, jeg har glemt. Ja, jeg tror det her går bra. Ja, og så tror du det kommer til å gå kjempebra, egentlig. Da har jeg kommet til kjæresten og skal ha en liten sånn date night med han, men jeg ville bare si ha det til dere først. Og så er jeg tilbake i vloggen igjen i morgen. Nå ble det mørkt. Da skal vi ha en jentekveld med Mari og Maria, med brettspill og spa og sånn, så det blir veldig morsomt. Så da ses vi i morgen, folkens. Nå er det så varmt her, så nå må jeg skru om. Det er sånn plutselig så bare slo varmen mot meg. Jeg hadde liksom ikke løpt meg ikke til ordentlig før jeg plutselig bare satt og bare, ok, nå ble det alt for varmt, hva skjer? Hodet mitt bare koker. Men det har det egentlig gjort en stund. Jeg sitter egentlig og vurderer om jeg skal gå og legge meg. Det er litt sånn... Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men det er litt sånn... det er en litt rar kveld. Jeg fikk vite at... jeg fikk vite at noen har gått bort, som, det er ikke, altså det er på en måte et familiemedlem av eksen min, og jeg synes det var veldig, jeg satte veldig, veldig pris på at han fortalte meg det. For det her er tross alt en person som jeg kjenner, holdt opp å si, altså liksom, jeg vet ikke, jeg, selvfølgelig er jeg jo lei meg på dømmes vegne, men samtidig også så er dette en person som jeg var veldig glad i en gang i tiden. Selvfølgelig ikke det at man slutter å være glad i dem på den måten, men man slutter jo å ha noe med dem å gjøre, så derfor så... Men jeg var alltid veldig, veldig glad i denne personen. Hun og jeg var litt sånn... Jeg vet ikke, jeg tror vi hadde vår egen lille sånn interne konkurranse om hvem som var mest genert første gangen vi møtte hverandre, men jeg vet ikke, det var bare... Det var en sånn, litt sånn... Litt sånn... Ikke vond beskjed å få for meg, for jeg har ikke noe lyst til å prøve å ta på meg, holdt jeg på å si, jeg har ikke noe lyst til at det skal virke som jeg tar på meg mer i sorgen enn jeg gjør, men selvfølgelig så er det trist når sånne ting som det her skjer, men samtidig så tenker jeg tenker på eksen min, og jeg tenker på liksom fetteren hans, som er en god venn av meg, og liksom, så det er på en måte, det er jo aldri morsomt når en sånn beskjed kommer. Starter vi på nytt i morgen? I morgen så er det... jeg vet ikke hvorfor jeg gikk ut på badet, for å være helt ærlig. I morgen så er det venninnekveld med Mari og Maria. Jeg testet altså ut den her i stad. Det er en av de Soiva leppeprodukte-tingene som kom i det setet som Guro fikk til jul, som er Crisscrossed. Noe som er litt morsomt at han heter det, for en av favorittepisodene mine av Charmed heter Crisscrossed. Så det er faktisk litt morsomt. Jeg har også tatt fram den her som vi fikk i den bodyshop-kalenderen. Og det her er Strawberry Lip Butter. Jeg synes lukta er litt overveldende, og litt sånn falsk godteri-lukt. Men han er veldig bra, så jeg har bare tatt frem den for å begynne å bruke den, for nå er jeg inne i en sånn veldig tørr periode med leppene mine igjen.
Vi ses i morgen, og så får dere ha en god natt. Mwah.